Sammen, velkommen til del 2 av videoene om bevaringslover. Denne oppgaven skal løses på to måter. Ved å velge ligningen når det tapt av mekanisk energi, det vil si når det andre krefter enn tyngdekraft som virker på en gjenstand. Og når vi kan bruke uansett den setningen om kinetisk energi, som jeg foretrekker for meg selv. Så E er like null pluss WA, så E det MgH pluss NrMv i andre er lik MgH null pluss NrMv null i andre. Pluss WA. Det vil si at WA, vi vet at dette null, og dette null. Så WA er lik NrMv i andre minus MgH null. Jeg kan faktorisere med M, så WA er lik M ganger NrV i andre minus GH null. Og hvis jeg erstatter, jeg får VA er lik 1,0 ganger 0,5 ganger 2,5 opphøyd i andre minus 9,81 ganger 0,50. Og hvis jeg regner dette, får jeg at VA er lik ca. 1,8 joule. Jeg bruker setning om kinetisk energi. Summen av arbeidet er lik endringen i kinetisk energi. Så arbeid av tyngdekraft pluss arbeid av kraften A, eller andre krefter, er lik endring i kinetisk energi, NrMv i andre, minus NrMv null i andre. Og dette er null. Arbeidet til kraften, det er stor G ganger strekning, vektor, og de er samme retning, og strekning det er høyde. Så vi får MgH null pluss VA er lik NrMv i andre. Jeg flytter MgH null på andre side, og jeg får WA er lik NrMv i andre minus MgH null. Og da vi får det samme, da WA er lik ikke NR, men jeg faktoriserer med massen. Og NrV i andre minus GH null. Jeg erstatter med verdien og får akkurat det samme 1,8 joule. Bevaringsloven for bevegelsesmengde når summen av kreftene som virker på et system fra omgivelsene er lik null, er systemets total bevegelsesmengde bevart. For et system som består av to gjenstander A og B, kan vi skrive dette som MAVA pluss MBVB er lik MAVA0 pluss MBVB0. Og vi har sett at vi kan ha eksplosjon eller sentral støtt. I dette tilfellet har vi en sentral støtt. I dette eksempelet fortsetter vi å se på vogna fra eksempel 13 og 14. I bunnen av den buede banen står en vogne V i ro. Den har massen 2 kg. Vogna A kolliderer med vogne B i et sentralstøtt, og de to vognene blir hengende sammen etter kollisjonen. Hvor stor fart får vognene rett etter kollisjonen? Jeg har valgt positiv retning mot høyre. Så vi kan skrive bevaring av bevegelsesmengde er MAVA pluss MBVB er lik MAVA0 pluss MBVB0. Vi kan skrive det slik, og så vi vet at VB0 på starten, det er 0. Så bevegelsesmengde for vogne B på starten, den er 0. Så vi får MA VA pluss MB VB, og det jeg skal gjøre her, at når A og B engasjement er de samme fart V.
Så MAVA, det blir MAV. Og MBVB blir MBV. Og V er i positiv retning, så det blir pluss V. Alik MAVA0. Ok? Så nå jeg kan faktorisere med V på venstre side, så jeg får MA pluss MB ganger V er lik MAVA0. For å finne V, jeg skal dele med MA pluss MB, så jeg får MAVA0 delt på MA pluss MB. Og hvis jeg erstatter, jeg får V er lik 1,0 ganger 2,5 delt på 1,0 pluss 2,0. Og da jeg får V er ca. 0,83 meter per sekund. Ok? Så det er det jeg hadde om bevaringslover. Jeg takker dere. Ha det bra!